Er du klar? Ja. Yes, go! Ja. Det et par år siden så var vi i et bryllup til søsteren min. Og så det jo sånn som i de fleste bryllup at utover kvelden så du i god form. Har drikket litt vin, så når kakebordet ble åpnet, da var jeg først i køen. I ganske god form. Så registrerer jeg at bak meg så kjæresten til min andre søster. Han steller seg bak meg, Øystein. Og så etter hvert når køen går fremover, så begynner han liksom å skubbe meg ryggen og driver å ta på skuldrene mine og sånn. Så tenker jeg, eller jeg tenker kanskje ikke så mye, men jeg tar venstre hånda mi, tar bak, tar et godt tak i ballen hans og klemmer til. Og så hører jeg en annens velkjent stemme roper, fy faen, har du ikke ryktig nagla? Så ser jeg bak meg, og så det faren min som har sniket seg inn bak meg. Og ja. Så jeg rakk da å ta et skikkelig godt tak på ballene hans. Men pleier du uansett å ta et godt tak i ballene på den du trodde? Ja, det var det jeg lurte på også. Jeg sa, men jeg trodde jo det var Øystein. Og så sa de, ja, men du gjør vel ikke det på Øystein heller. Så vi hadde ikke noe mer øynekontakt den kvelden, og vi har vel aldri snakket om den episoden ettertid. Nei, veldig bra. Stor applaus! Vinneren er... Mette Lønnes! Yay! Takk for å få opp med